blå resept. Jeg gir deg alt du vil ha. Det mitt konsept. Når det fest, drikker jeg meg full på pyris. Dette bra? Ikke ta med. Filmen nå. Bingo. Nå så skal vi spille noe som jeg liker å kalle politiker bingo. Jeg skal snakke med alle politikerne som står rundt i disse bodene og finne ut om de bruker disse forskjellige typer faktene eller retoriske metodene for å overbevise meg om å stemme på dem, for eksempel. Så hvis jeg får tre på rad, så blir det selvfølgelig bingo. Så da det bare å sette i gang. Jeg vil ha bingo. Bingo. Let's go. Bingo. Hva Arendalsuka for dere, og hvorfor dere her i Arendal på Arendalsuka? Arendalsuka jo her, altså vi her fordi at her treffes alle politiske, særlig politiske som interessert i, men jo alle interesseorganisasjoner. Hva det viktigste budskapet dere prøver å få frem? Ja, vi jo for Arbeiderpartiet, og det klart, da jo det politiske budskapet at for oss så det frie solidaritet og likhet som viktig. Og det ønsker vi å bringe videre til alle. Det lov å spørre om å få prøve dette? Hva det dette er lov! Yes. Og det ble? Ja, det ble jo ingenting egentlig, og ingenting! Skal vi høre bare her? Ingenting! Det var veldig gilt, Eivind! Hva sa du? Se, når de kommer på ingenting, da er det... Da er det valget mellom tre vanvittig flotte ting. Er det sykkelsete? Hva sa du det var? Det er sykkelsettet for å trekke over som et overtrekk, mens ja. Du er da vekk inne i butikken mens det regner så det sprøter. Jeg har ikke sykkel, så nei, da er det litt dumt å velge den. Men du må kjøpe deg inn for du trenger det, vet du, for å komme godt fram. Jeg tar den kjærlighet. Den er bare kjempegod. Den er god. Tusen takk. Ja, dere får ha en fin dag videre i alle sammen. Kose dere. Takk skal dere ha. Ok, en av punktene på bingoen var jo å spørre om jeg ville ha noe. Nå var det teknisk sett ikke sånn at de spurte om jeg ville ha den. Jeg spilte jo og vant den. Men samtidig så tror jeg at jeg egentlig ikke vant. Jeg tror de bare ga meg noe siden vi drev og filmet. Så jeg tror det er en ding. Jeg tror det er en sirkel, et X eller noe på det diagrammet, slash rutenettet, eller hva søren jeg har laget her nå. Så, bingo. Hva slags budskap er det deres spiller? Ja, altså både lokalt og nasjonalt så er det jo mye det med profittfri velferd og mindre forskjeller mellom folk. Agder er jo et av de fylkene der det er størst barnefattigdom. Nasjonalt så ligger jo det på rundt 10%. I Agder samlet mellom vest og øst så er det nesten 12. Og det, sånn skal det jo selvfølgelig ikke være. Så det å blant annet få kommuner til å la være å trekke fra barnetrygden når det gjelder sosialstøtte for eksempel, det er veldig viktig for oss. Tilbud til barn og unge, fritidstilbud, at det skal bli billigere eller gratis. Kollektivtransport for å hjelpe de som har litt penger. Altså, ja, for meg så er Rødt det ultimate partiet for arbeidere. Og det er det ultimate sosialistiske partiet. Og jeg vet jeg veldig ofte stjeler Fagforbundet sitt slagord når jeg også skal beskrive Rødt, men det er fordi at omtanke og solidaritet og samhold er så gjennomgripende i alt det Rødt sier og gjør. Så derfor så var Rødt et veldig naturlig valg for meg. Det var ingen bingo der altså, eller ingen bing, så jeg vet ikke om det betyr at Rødt er gode eller dårlige til å drive politikk. Jeg aner ikke, men det var dessverre ikke noen bingo i hvert fall, så vi får gå videre og håpe at jeg får en titt til. Hva det dere driver med her? Og hvem det? Nå står vi her på stand. Jeg heter da Kristin Knutsen og er bystyrekandidat i Kristiansand. Og jeg er jo her for å ha det gøy selv og bare drive med litt med politikk. Starte valgkampen. Hva deres politikk? Det er jo miljøpolitikk da. Det er jo Miljøpartiet De Grønne. Vi er jo de beste på klima, åpenbart. Hva det som fikk deg til å bli så engasjert i politikk? Det var når vi skjønte at vi hadde veldig dårlig tid da. Så ja. Da måtte jeg jo på en måte engasjere meg. Da kunne jeg jo ikke la være. Og da er jo politikk en god plattform å prøve å påvirke noen på. Jeg tror det var i hvert fall en, men jeg vet ikke om det var juks, for dette er jo Miljøpartiet. Ja, og vi informerer jo selvfølgelig i forhold til FRP sitt program, og svarer på spørsmål, og serverer kaffe og popcorn, og litt vafler til de som vil ha. Ja. Hva partiprogrammet til dere i Fremskrittspartiet? Altså, vi har jo et partiprogram som går på både det med eiendomsskatt, altså skatte og avgifter sånn generelt under, kan du si, den store paraplyen. Ja. Vi har et program som går på altså, like rettigheter, religionsfrihet, altså alt dette her med
ytringsfrihet som är väldigt framme I forhold til FFP. Vi har ja, ta med dere og så ser dere gjennom det partiprogrammet. Ja. Ja. Takk. Jeg fikk til og med brosjyrer. Det har vi allerede en bing på, men da har vi to. To på den. Ding, ding, bing, bing, bong, bong. Hva det dere driver med, og hvem dere? Vi fra Senterpartiet. Så vi som står her I dag fra Grimstad Senterpartiet og prøver å dele ut litt material til deg som interessert I det. Hva det materialet? Det forskjellige programmer, og vi har en kokebok her blant annet som, som Trygve lederen vår anbefaler oppskrifter. Ok, så det har blitt sånn matparti også? Ja, vi jo matparti egentlig. Det jo Senterpartiet som matpartiet. Ja, ikke sant? Hva mer det deres parti står for og vil gjøre noe med? Vi jobber jo for at tjenesten skal være nær folk. Mm. At alle tjenestene våre skal være så nær som mulig. Det jo en tjeneste som kommunen tilbyr. Og hva driver dere med, og hvem dere? Du, vi jo Agder Høyre og Høyre som står på stand. Ja. Så I dag det jo rundt å fortelle om hva vi står for og dele ut gode lokale blåbær fra Grimstad. Det jo veldig viktig, for det jo et veldig bra mødested for folk som interessert I politikk og som ønsker å bry seg. Og da det veldig viktig at man på og ønsker å få folk interessert I det en tror på da, som parti. For hva det dere tror på? Altså, Høyre det jo partiet som ønsker veldig stor frihet. Vi ønsker jo at enkeltmennesket skal stå I fokus, og det jo I alle kommuner, nå som det kommunevalg, så jo det, holdt på å si, vår holdning, og det jo det vi ønsker å fronte, da. Så for oss så det på en måte å snakke mye om hva de enkelte kommunene ønsker å gjennomføre I de nye fire årene etter kommunevalget. På en måte få folk oppmerksom på Høyre som parti. Synes du det noen partier som dårligere enn dere på? altså, jeg vil jo si at Høyre jo best, så jeg vil påstå at vi veldig gode på å hakke inn folk og snakke med dem og sånn, men selvfølgelig, alle partiene gjør sitt for å få velgere, så alle gjør en god innsats I dag. Det som greia nå, at hun svarte jo, hun var jo veldig reus og hyggelig mot de andre partiene. Jeg prøvde på å lede henne inn I en sånn felle for å få henne til å si noe stygt om de andre, men det gjorde hun ikke. Hun var veldig diplomatisk svar, det var veldig flott, men så tenkte jeg på at hun sto jo der med det fatet med blåbær, og hun tilbyr meg ikke et blåbær. Så jeg tenkte at her kunne du fått to kjeks, men det ble bare en. Men det greit nok, jeg tar en kjeks. Først og fremst, hvem dere? Vi jo SV da, Sosialistisk Venstreparti. Hva det for noe? Nei, det et politisk parti på venstresiden. Hva står dere for? For rettferdig fordeling og klima. Det jo utrolig mange stander her da, og jeg lurer på, synes du at deres stand best, kanskje? Ja, jeg synes I hvert fall vi har den beste politikken. Det noen som har dårlig? Altså... Jeg vet ikke, jeg ikke helt enig sånn med... Ja, nå jeg veldig på venstresiden, liksom. Det må jo bli bingo snart, må ikke det? Så han har fått seg blåbær, han prioriterer blåbær fremfor dette her, det ikke bra. Ja, vi har ikke blåbær, men vi har jo frukt. Frukt, ja. Hvis vi vil ha frukt. Ja. Ja, ta en frukt. Kan jeg et eple, det lov? Jeg tar en eplebit. Eplebit kan du få. Tusen takk. Ok, nå har jeg eple I munnen da, det litt dumt, men det går bra. Ja, da prater du ikke så mye, da kommer jeg bedre til. Nei, det du som prater. Ok. Først og fremst, ja. Hvem dere? Vi Kristelig Folkeparti. Hva det? Ja, vi jo et sentrumsparti, et av de viktigste sentrumspartiene I Norge, som jobber for menneskeverd, gode skoler, trygg skolevei for enkeltmenneske og familien. Og så tenker vi kanskje noen partier synes det veldig viktig å legge ned bomstasjoner. Ja, bomstasjonspartiet for eksempel. Ja. Fremskrittspartiet som har det som en veldig viktig sak. Vi tenker at det viktige er menneske. Mm. Det andre verdier og andre kvaliteter. Forvalteransvaret, ja. For eksempel. Ta vare på jordkloden. Det viktige verdi for oss I KrF. På miljø og sånne ting, og mennesker. Menneske og miljø er viktig for oss. Det var I hvert fall miljø. Han kikket inn I kamera. Han ga meg, tilbyr meg noe. Den var litt frampresset, men det går bra. Så vi har noen flere der. Deilig. Hva det dere driver med, og hvem du? Ja, hei. Jeg heter Trym, jeg unge Venstre, jeg 16 år, og jeg står på stand her med Venstre på Arendalsuka. Hva det Venstre står for, da? Jeg vil si at Venstre har Norges beste klima- og skolepolitikk, og ja, vi veldig sånn
på fremtiden. Vi ser veldig fremover, og jeg tror det er en stor del av vår politikk. Er dere stand best? Ja, jeg har sett ganske mange bra stander, men ja, Venstre sin er en av de beste standene. Har du sett noen dårlige stands da? Jeg synes Senterpartiet, nei da. Jeg har egentlig ikke sett noen dårlige stander. De fleste stander her er ganske, det er høyt nivå på stander, synes jeg. Det var i hvert fall bing, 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 bing. La oss gå over hit. Hva fikk vi? Vi fikk bingo på så sinnssykt mye. Vi fikk først bingo på at han var veldig sånn diplomatisk. Han var veldig sånn, han snakket litt raust om de andre, og så plutselig så skrudde han over til at han kødda litt med Senterpartiet. Og der er det en sånn halvbingo, egentlig, men jeg føler den tels. For der fikk vi faktisk en som kødde litt med de andre. Så jeg er rimelig sikker på at nå har vi fått bingo. Så tusen takk skal dere ha, Venstre. Bingo i år også. Eller noe, jeg vet ikke. Det var det. Så nå har dere vært med på min reise gjennom Arendalsuka og hørt litt med hva de forskjellige partiene står for og hva Arendalsuka egentlig er. Så da har vi fått vite det, og vi fikk bingo som sagt. Jeg storkoser meg nå, så takk for at dere så på. Vi snakkes.